Nava er viktig, filosofisk. Hvordan? Flere bruksområder. Ja, sånn som en stat kan også bevege seg fra å være en slavestat, feudalstat, kapitalistisk stat, fra et rent despotisk diktatur til et demokrati. Det er like forbannet en stat, klassestat. Mm. Så skal dere sitte og resonere. Ja. Da får dere dypen i ting, altså. Fordi det vi skal vekk fra på alle måter, det er det vi kaller metafysikk og dogmatikk. Ensidighet og skjematisme, skulle du spurte meg om det forrige forelesning. Altså sagt dette med metafysikk, som er hvor man bringer ting inn bare inn i skjemaer og stivnede former, i motsetning til dialektikken. Så er det dogmatismen, som også er å forkaste, nemlig hvor du bare ser en side ved en sak. Som ikke må forveksles med at vi nå tar og ser en vesensside. For når vi tar med oss alle sider, men vi har etter en analyse, så klarer vi å skille klinten fra veten. Først så ser vi bare tingene, hvordan de ytrer seg. Så går vi under og finner ut at det er noen spesiell, en felles komponent, sånn som det med varen. Det er det menneskelige arbeidet. Og det er varebytte, mengden menneskelig arbeid, og så videre. Og så går vi videre under og ser kapitalforholdet i dette, og så videre. Og så kommer vi opp igjen. Og når vi nå på nytt betrakter en gjenstand, en vare, så ser vi det på en helt annen måte. Langt flere sider. Så. Det er motsatt av dogmatikk. Det er motsatt av metafysikk. Men det er dogmatikk. Dersom vi for eksempel skulle hevde at nei, en vare selges til sin verdi alltid. For det gjør den ikke. Det er dogmatikk. Det er for enkelt. Sånn er det ikke. Vi sier at verdien, sånn som vi har bestemt den, det samfunnsmessig nødvendige arbeidet, det er et vesensforhold. Et avgjørende forhold, til syvende og sist. Men varen, ja, det er mange ting som bestemmer hva den selges til. I tillegg. Ja, også dette tar jeg ganske grunnig her, altså. For der er det mye misforståelser. Særlig maoistene har en veldig tendens til bare å falle ned på, nei, ja, det er verdien. Ja. Så enkelt er det ikke. For, ta dette nå. Profitt, begrepet profitt. Hva er det som skiller begrepet profitt fra merverdi? Jo, det er kapitalistens ståsted vi nå tar når vi ser profitt. Når vi tar dette med merverdi, så er det et marxistisk ståsted, altså det er vårt ståsted. Arbeiderklassens ståsted. For å se hva er egentlig utbyttingen. Sant? Da må vi altså se det overskuddet som kommer ut av produksjon i forhold til det du selv får i lønningspåsa, for å si sånn. Da får vi en forståelse av utbyttingen. Ja? Fordi den som skaper dette, det er han som får lønningsposen, altså arbeideren. Ja? Hva er han tilfører? Og da i aggregert, altså totalt i samfunnet, så får du en følelse av, så får du en forståelse av hvor mye er det som skapes i tillegg, så kan man jo ta den delen, så kan man se hvor mye er det som går direkte i kapitalistens lommer, og hva er det som går i kapitalistens lommer som går til ny produksjon, hva er det som går til luksusforbruk, hva er det som tas inn i skatteinntekter, og så videre. Ja. Men så tar du fra kapitalistisk ståsted. Han er selvfølgelig opptatt av hva han sitter igjen med etter det totale utlegget han har hatt. Sant? Han har en utgift, han har et kapitalutlegg. Og hva er det han har brukt penger på? Så går tilbake til den der enkle greiene med vevestolen og ulla. Han skal lage altså tøy. Jo, han har sin utlegg, han har vevestolen, han har ulla, og han har arbeidskraften. Så han ser altså det han har, det som kommer ut etter at han har fått solgt varen. Det ser han i forhold til sitt totale utlegg, sant?
Nettoen altså. Det profitten for ham. Det profitten. Den i mengde, så blir den lik merverdien. Altså hvis vi gjør det enkelt, uforstyrret av andre elementer. Hvis vi tenker oss at den selges til sin verdi, altså. Men det, poenget at han ser i forhold til total utlegg, det helt logisk. Og i den betraktningen så forsvinner på en måte det verdiskapende element. Og det gjenspeiler seg i bevissthetsformer i det borgerlige samfunnet. Typisk at man bruker uttrykket kapital om gjenstander. Typisk at man i hele tatt er opptatt av de totale kostnadene. Ja. Og det er ikke slik at det er uten realitet. Det er ikke uviktig. Men det er det er viktig å se. Dette er altså kapitalisten. Profitten, det er kapitalistens måte å se det på. Og ved at han blir veldig sentrert på profitten, så bryr han seg egentlig ikke så mye om hvor det kommer fra heller. Og derfor er det typisk for et kapitalistisk samfunn at kapitalisten, hvis han ser at det er høyere profitt et annet sted, muligheter for høyere profitt et annet sted, så investerer han sine penger der. Hvis han altså sitter med penger, som svært mange gjør i dag, svære fond, hedgefond og så videre, sitter med kjempeformuer, de skal vurdere hvor skal vi putte våre penger. Jo, for eksempel hvis man ser at det her er lav kornproduksjon, sånn som man gjør nå, hvor putter man penger enn da? Der hvor vi kan tjene penger på at det blir stor etterspørsel etter korn. Og sånn vandrer, ikke sant? Oljepriser. Hvis en ser at det er muligheter for, nå er det lav oljepris, det er muligheter for høy oljepris, så investerer en slik at den kan nyttiggjøre seg en stor prisoppgang. Så den vandrer kapitalen rundt og skaper ytterligere uro i markedene. Ja? Men for å gjøre det enkelt, hvis det er høyere profitt på å investere i skoproduksjon enn i produksjon av PC, så vil kapitalen vandre mot skoproduksjon. Ja? Da vil den vandre mot skoproduksjon. Ja? Det er enkelt. Men det poenget er veldig... De virkelig store fluktuasjonene du ser, altså bevegelsene i priser, og de er voldsomme, særlig innenfor råvarer, det skyldes disse store pengekapitalene som beveger seg. Hele tiden på jakt etter mest mulig profitt. Så det at den ikke bryr seg så veldig mye om hvor den får pengene fra, det innebærer også at den blir veldig spekulativ. Og her har vi et element som vi ikke skal bruke så mye tid på nå, men igjen, det er også en av hoveddelene i denne brosjyra jeg skriver her. Det er det vi kaller fiktiv kapital, ikke produktiv kapital. Sånn som aksjer, obligasjoner og altså ulike typer verdipapirer, som tilsynet som kaster av seg penger ved omsetning, ser vi bort det fra utbytte fra selskaper, men altså ved å kjøpe og selge papirer, verdipapirer, aksjer og obligasjoner. Hvis det på et visst stadium, så flytter veldig mye pengekapital seg over på børsen, sant? Over på den type spekulasjoner. Og er med på å drive prisen opp. Ja. Og det hender at disse pengene overhovedet ikke kommer, blir sånn at det stopper der. Pengekapital stopper der. Den går ikke tilbake til produktiv kapital. Skjønner? Ja, i denne brosjyren så går jeg ganske nøye inn på og viser hvordan noe gjør det, og noe gjør det ikke, og hvorfor gjør det ikke det. Men i det som er det vi kaller, Marx beskriver det i forhold til flere kriser, altså gjerne i forkant av kriser, den fremste forvarslet på en krise, det er når kapitalen får problemer med å få tilstrekkelig profitt i produksjonen. Og hvorfor får den det? Jo, fordi det allerede antagelig begynner å bli problem med å selge varer. Altså overproduksjon. Men før det på en måte synes i økonomien, så begynner den å forflytte seg derfra og mer og mer over på børsen. Og børsen er aldri så feberaktig på
panisk og så høy som den rett før en krise. Alltid et forvarsel. Men tilbake til selve salget av varer. Jo, da får du jo altså en, han får kapitalisten, han betrakter det overskuddet han får. Det, nå snakker vi om den industrielle kapitalist, altså den som eier vevemaskinen også og tøyet, eller bilfabrikken og bilene, og som skal selge de. Han betrakter altså det overskuddet han får ved salg som profitt. Og hans rettmessige, det er rettmessig, det er han som har hatt pengene initielt. Uten han så hadde ikke arbeidere fått jobb, det er hans betraktning, ikke sant? Det kjenner jo en borgerlig argumentasjon. Og det er altså han som skal ha overskuddet, det er hans tilnærming, det er hans interesse. Han gjør alt for å legitimere dette. Det er ansatt professorer i tusentall for å legitimere dette. Det er universitetenes ideologiske funksjon. Ja. Så her sitter vi altså og skal bryte opp i dette her. Det er litt av en oppgave, men det er slik her. Så, han altså betrakter dette som rettmessig. Men, i dette salget, og det er jo inn på det Kim var inne på, i dette salget, så er det ikke slik lenger at man sitter og ser på hvor mye arbeidstid har vært brukt. Det er ofte det som brukes som argument mot oss. Altså, ja, men det er jo ikke det som er avgjørende lenger. Fordi det er så mange ting som virker. Det er tilbud etterspørsel, det er markedsføring, det er masse greier, ikke sant? Som er med på å bestemme hva en vare kan selges til. Og det er det. Det er mange ting som er med på å bestemme hva en vare kan selges til. Mange elementer som virker inn. Valutasvingninger, og så videre, og så videre. Men det vil alltid være en hovedstrøm. Nemlig det menneskelige arbeid. Mengden av det menneskelige arbeid. Og det viser seg i kriser. For en stor økonomisk krise oppstår ikke på grunn av prisendringer, rett og slett. Den oppstår på grunn av verdiendringer. Det er store, altså fundamentale ting som virker inn. Jeg vet ikke om det er en god analogi, men for å si det sånn, det er ikke en fornærmelse som medfører en verdenskrig. Det er ikke en fornærmelse medfører faen ikke noen skikkelig krig i det hele tatt. En krig, den drives av materielle forhold. Og en kapitalistisk krig, den er en røverkrig, den drives av til sjuende og sist et profittmotiv. Og sånn kan jeg si, altså, men ting kan pakkes inn, altså. Du har utløsende faktorer, for eksempel Første verdenskrig, med skudd i Sarajevo. Men skudd i Sarajevo var ikke årsak til Første verdenskrig. Og så kan vi si, hvis vi bruker dette filosofiske årsak-virkningsbegrepet, årsaken til at en vare selges til en pris, bestemt pris, det er ikke alle disse ytre forholdene, det er verdien. Men, det er mange andre forhold som er med på å bestemme prisen. Er du med? Dette er dialektikk. Aldri henfall til dogmatikk eller metafysikk. Hold fast at det er noen vesentlige elementer. Og med en gang noen begynner å konfrontere dere med, hvor mye er det da? Ja, det er jævla vanskelig å si, for da skal du være god til å regne, altså. Men, det lar seg regne ut de amerikanske marxistene, altså knyttet til amerikanske kommunistpartier, så de har alltid hatt jævla gode politiske økonomer i USA. De skarpeste vi har, hadde en som heter Victor Perlo, som var virkelig en storhet der borte i USA. Og han regnet ut han på i USA merverdi. Han regnet han ut i USA. Så det blir jo alltid blitt litt sånn cirka tall, men han regnet han ut da. Og i forhold til da profitten, hva ting ble solgt for. Og så differansen og
Så det lar seg gjøre hvis du har svære institutter med mye, mye evne til å kverne tall, så lar det seg gjøre. Men akkurat i dag så finner du ikke noen institutter i Europa eller USA som vil bruke penger på det, altså. For det er, hvorfor skal de det? Hva skal de med sånne tall? De er tjenelige bare for ett formål, de. Og det er å vise utbyttingen. Da. Bare vi som er interessert i det. Arbeiderklassen. Arbeiderbevegelsen. Den arbeiderbevegelsen i dag med sosialdemokratisk dominans, den vil jo ikke gjøre noe sånt. Så, som Engels da også sa, det at en vare blir solgt til sin verdi, ja, det sluttet den antagelig med rundt 1500-tallet, for da begynte det å komme mange andre komponenter inn. Det ble veldig komplekst, men verdien ligger der som et vesensforhold. Og den regulerer seg ved en krise. Og for å ta et eksempel da, ta bilproduksjon. Hvis du tar bilproduksjon, og du får... det er mange ting som kan virke inn på verdiendringer, særlig oljeprisen har stor betydning. Men hvis du nå tar at du får en forbrenningsmotor, altså du får en forbrenningsmotor som får ned behovet for fuel kraftig. Det er en som finner opp det, ikke sant? Og så er det en bilfabrikk, la oss si Chrysler. Det var et jævla dårlig eksempel, for de har jo aldri klart å innovere noe som helst. La oss si Mercedes da, de er litt bedre. Mercedes, de tar i bruk denne nye forbrenningsmotoren. For det første så må de ha jævla mye penger for å få det til. Men la oss si det får det til. Og så produserer de altså biler som blir mye større, som... Jeg tenker at det blir mye større, kan bli mye større etterspørsel, men la oss si at den blir mye billigere å produsere. Mye billigere. Plutselig så fyker ut biler på løpende bånd fra Mercedes som har en langt lavere pris enn andre biler. Hva skjer da med de andre? De faller bort, de. Ja, de blir sittende med svære varelagre. Og det var det som skjedde i USA. De amerikanske bilprodusentene, Chrysler, Ford og så videre, de produserte på en gammel måte, hadde ikke investert i nytt produksjonsutstyr. Altså, samfunnsmessig arbeidstid var over det nødvendige. Mens de japanske bilfabrikantene i Sydbelt i USA, som hadde etablert seg der, de hadde gjort bruk av ny teknologi og produserte mye billigere. Altså, den samfunnsmessig nødvendige arbeidstid, det var det de japanske bilprodusentene produserte for i Sydbeltet, mens i Rustbeltet, altså oppe i nord, der var de for dyre. Og de gikk over ende. Sant? De gikk over ende, staten måtte inn og hjelpe dem. Ja. Var det japanske selskaper i sørstaten? Ja, ja. Okay. Japanske selskaper, de produserer i USA, vet du. Ja. Største delen av japanske biler, tror jeg, som selges internasjonalt, de produseres ute. Dette er viktig, for dette er det som skjedde. Dette er krisen, altså, som vi var igjennom. Og hva var det? Det var ikke prisendringer som medførte dette. Det var verdiendringer. Men de uttrykker seg i priser. Uttrykker seg i bytteverdien. Sagt hva jeg sa? Verdiens uttrykksform er bytteverdien. Eller for å gjøre det enda mer komplisert... Altså, den uttrykker seg i prisen. Ja. Markedsføring eller ikke, altså. Det der slår igjennom. Og sånn er det. Kan du si, det er hovedstrømmen. Det er den økonomiske loven. Sånn at jeg har snakket om samfunnsmessige lover. Den økonomiske loven. Det er greit. Dette er viktig. Så er det jo sånn, som Kim var inne på, at ja, la oss si at det nå er japanske biler som produseres i Japan, da. De skal selges til USA, og så kommer det inn andre elementer, for eksempel valutakurs, som påvirker prisene.
Eller, eller statlige proteksjonistiske tiltak som toll, som også er med på å påvirke prisene, har ingenting med det, det, i hvert fall ikke med en direkte verdi, verdiskapning å gjøre. Det er andre forhold som virker inn. Sant? Det forstyrrer bildet. Men det som er så jævla greit med kriser, er at da, da kommer faen meg realiteten inn, altså. Det, det er på en måte, det får vekk dette her, dette skinnet av fenomenologi, som får bruke hegelsk uttrykk. Altså av masse forhold som virker inn, men som egentlig er sekundære. Sekundære forhold. Sånn sett er verdien, som vi har definert den, det er et, ikke bare det er vesensforhold, det er et primærforhold. Det er årsaksforhold. Og så kommer altså det sekundære utenpå. Og det er der jeg vil si, Kim, en del av det du kommer, det er, ja, det er forhold, det er en realitet. Men i det store løp så er det sekundære forhold. Men det, det er i det borgerlige samfunn, så bruker de, sitter de 10.000 av økonomer og regner på alle disse sekundære forholdene. Så det er ikke uvesentlig, altså. I, altså i det totale bildet. Men det er ikke for oss. Det er, vi skal ha med oss det også. Men vi må for all del ha med oss det vesentlige. Nemlig det menneskelige arbeidet, verdiskapningen. Mm. Skal vi se, jeg lurer på om jeg skal la dere slippe å få mer dosering nå. For det er masse, det er mye mer her. Særlig profitten antar forskjellige former. For det er flere som kommer inn og forsyner seg av denne profitten. Kapitalisten, han har jo lånt penger for å kunne kjøpe vevestol eller bilfabrikk. For å gjøre det litt enkelt. Så han må dele profitten med banken som har lånt av penger. Han betaler rente. Og den renten han betaler, det kan virke inn på prisen, for eksempel. Og han må, arbeideren som har disse vevestolene, kanskje han leier lokalet han har i, han må altså betale penger til eieren av huset. Og da er vi over på noe som vi kaller grunnrente spørsmål, som er jævlig interessant når det gjelder særlig olje. Det er jo eget tema, jeg skal ikke bruke tid på det her. Men for, skal man lage et program om norsk politikk, ikke sant? Økonomisk politikk, et revolusjonært program, så må vi kunne grunnrente, altså. Det er monopolrente. Ved at du har et, at du har et gode som er begrenset, og dermed så, så virker det inn på verdien. Mm. Olje er slik gode. Jeg kan ta det helt kort avslutningsvis, fordi det er så jævla viktig del av det samfunnet dere lever i. Altså, dere kjenner jo til at det er ulike måter å produsere energi på. Det er for eksempel kull, en jævla dyr måte å produsere energi på. Og så er det jo atomkraft, som er noe billigere, men vanskelig, og krever mye ekspertise. Du kan jo spørre om hvordan det virker inn på verdien. Og så har du olje, brenne olje. Så er det vannkraft. Vannkraft er den billigste måten å produsere på. Ja. Hvorfor får du ikke vindmøller? Hvorfor får du ikke det andre? Jo, fordi at det er dyrere å produsere energi på den måten enn vannkraft. Vannkraft er definitivt den billigste, og det er grunnlaget for industrialiseringen av Norge. Vi hadde vannkraft. Derfor ligger det industri, aluminiumsverk og så videre inni mange av disse fjordene med store vannfall. Dette kjenner dere til, ikke sant? Det gjør at man kunne produsere aluminium billigere i Norge enn andre steder. Det ga oss et veldig fortrinn. Den eieren av, på å si, eieren av vannkraften, for det er grunnrente ved salg av vannkraft. Og det er fordi det er et begrenset gode. Altså, du kan på en måte settes en høyere pris. Da får vi inn noe som heter, vi kaller for differensialrente. Og det er slik at hvis du har,
sånn som du har I dag, altså innenfor et europeisk kraftmarked, vi har jo lagt linjer ned til Danmark blant annet, så det slik at hvis det stor etterspørsel etter kraft, energi, så drar I gang kølkraftene I Danmark. Sant? Så da har du både vannkraft I Norge og kølkraft I Danmark som produserer til samme marked. Sant? I motsetning til før hvor du bare hadde vannkraft I Norge og bare kølkraft I Danmark for å gjøre det enkelt. Men nå har du begge deler. Altså, en som skal kjøpe kraft kan ta det begge steder. Og det innebærer at når det høy etterspørsel, så vil det være den dyreste kraften som bestemmer prisen. Sant? Du med? Den dyreste kraften bestemmer prisen. Fordi det etterspørsel etter dette uansett. Så køl, la oss si at køl per enhet koster 1 million å produsere. Mens vannkraft per enhet koster 500 000. Ja. Så vil den altså selges til 1 million. Også det vannkraft produserte energi. Så det betyr altså at du får en grunnrentedifferanse på 500 000. Ja. Har du med? På vannkraft. Derfor tjener disse vannkraftverkene så helvetes mye penger I perioder, fordi det markedet, og særlig nå, mye mer nå enn før, noen gang før, jo fordi de leverer til et marked hvor det enorm etterspørsel, og hvor de produserer mye billigere enn de andre. Det grunnrente. Mm. Og det sier seg selv, altså med alt det vi tar opp av Nordsjøen, av gass og olje, så betyr dette jævlig mye. Grunnrenta har statene gjennom alle år prøvd å dra inn I form av skatt. Det anses som litt sånn ikke fortjent profitt, skjønner du? Man prøver å dra det inn. Og det har jo det har vært en viktig del av statens inntektskilde, særlig norske selvfølgelig. Faen heller, hadde vi vært uten denne olje. Men det kan være et eget tema. Det et veldig viktig tema, men det krever en mye bredere gjennomgang. Jeg tror vi har vært igjennom det vi skal her nå. Vi har sett på dette temaet, den politiske økonomiens plass I analysen av den samfunnsmessige tilværelsen. Vi har sett på varen, vi har sett på hva som bestemmer en vares verdi, og vi har sett på kapital. Vi har sett på mer verdi, og vi har sett på profitt. Veldig røffelig. Og jeg håper dere har fått noe ut av det. Ellers så må dere lese, altså. Denne boka til Harald Holm, denne her, den selger vi jo. Den riktig nok skrevet og henviser til litt gamle forhold. Men hvis dere hever dere over det, og hever dere over at det ikke noe som heter Sovjetunionen lenger, eller et sosialistisk verdenssystem, og noen gamle fabrikknavn, men ser på hva han skriver, så dette et av de beste bøker som skrevet om, som mer eller fattelig om politisk økonomi. Jeg har vært gjennom Kapitalen, jeg vil si flere ganger, og så leste jeg den igjen, altså jeg leste den første gang, som 16-åring, 12. januar 1978, så jeg kjøpte den. En kvittering fra Nils Ottesen, som var leder for Oslo Akershus KU. Da leste jeg, altså som 16-åring, og faen vet hva jeg skjønte han da, så har jeg jo lest mye etter det, og så i forbindelse med at vi skulle dra gjennom dette her I fjor, så tok jeg det gjennom det igjen. Og det noe med det at, jeg ser, her står faen meg det meste, altså. Men det som farlig når du skriver så, pedagogisk lett. Det at leseren fort kan miste tingene, sånn sett det lettere. Jeg får mer og mer ofte å lese Marx, for han jo tung å lese. Men du må slite litt, og du liksom jobber deg gjennom. Denne her jo til dels så lett at du kan gå glipp av poenget. Bare være oppmerksom på det. Den tjukk av poenget. Det ikke en setning uten at det et poeng. Ja. Så det som gjenstår at dere leser.